get on you. Altså, to timer igjen. Nå står vi i kø til å levere bagasjen. Altså, køa er sånn 6 mil lang, hvis jeg skal dere fra. Så nå har jeg nettopp vært å holde på sexvin. Jeg kjøpte meg Escada Fiesta Carioca parfymen. Prøv kindersjokolade. Lenge med følelse? Ja. Og nei, jeg kan bare gå i 30 km i timen. Vi må rose ned. Back in Colorado, baby, 17 years we were childish playing. We had time to make good night. We push back all our problems daily. Polaroids. Når vi kommer på bussen, så skal vi ta til hotellet, og det er sånn 30 grader. Det er skitvarmt. Nå er vi kommet på hotellet. Abid får det sånn, en som hadde utsikt over der. Vi skal bare vente i resepsjonen her i en halvtime på forumet vårt, så skal vi bare pakke ut av kofferten og sånt, og skift, og så skal vi sikkert rett ned til poolen. This is one of the newest rooms. Don't you ever go, don't you ever go, darling. Jeg har en balkong, oh my god. Så nå skal man bare ta seg en ryk, og så kommer man etterpå. Vi vil ha stress og gøy som det jeg gjør, fordi at jeg vil lande til poolen med en gang. Bare for å sole meg og sånt. Så jeg skal bare gå ned, så får hun å røyke og betale for internett og sånt, så hun tar internett med seg. For jeg kan være sjukt og teste GoPro'en under vann og sånt, så. Så jeg har vært og sett hos pizza, og jeg skal ut i bassengen første gang. Det var faktisk jævlig kaldt. Someday I'll be patient, baby. Maybe our minds wouldn't be that easy. Nå er vi tilbake, eller vi er på vei til rommet vårt igjen. Og vi skal bytte, og så skal vi gå i en liten gate, for det var mye sånn markedsgreier der. Så jeg skal se om mamma finnes her en short, og bare gå litt og se litt. Nå har vi fått skiftet. Jeg har på meg en bumper fra Joyens. Nå skal vi bare gå på en marked og se litt. Vi skal se på tattoo-shoppet. Ja, vi skal se på tattoo-shoppet. Kanskje jeg tar med tattooringen der. Kanskje mamma gjør det også? Kanskje mamma gjør det også? Jeg skal starte med å vlogge, jeg har sett hva som skjer da, så. Sånn her har jeg kjøpt meg trepakk med Calvin Klein bikini. Mamma har kjøpt seg, nei, bikini, truse. Mamma har kjøpt seg en bikinitopp, og... Ja, men det er bare med truse, ja. Å, bare med truse, ja? Ja, jeg kan ikke få gå bortløst. Å, nå går jeg egentlig bare... Å, det var sånn fruktgreier. Ja, jeg kan vise dere hva vi kjøper når jeg kommer tilbake på tur. Og nå har vi gått rundt i markedet, skal jeg si. Kjøpte oss litt av hvert, blant annet litt væske og sånn. Nå skal vi begynne å gå tilbake til hotellet. Tror jeg vi skal tilbake til poolen. Så nå har vi kommet tilbake på hotellet etter å ha vært ut og sett på liksom, markedet og nedover gata og sånt. Og jeg tenkte vi skulle få kjøpt. Så jeg kjøpte meg 3-pakk av fake Calvin Klein string. Og så kjøpte jeg meg 3 sånne souvenirer som jeg skal ha i travel diaryen min. Fra Bulgaria, så jeg må kjøpe masse putter min. Så kjøpte jeg meg en sånn her Louis Vuitton fake sekk, som er sånn skikkelig liten og handy. Som jeg tror kan være fin å ha med seg når jeg får på tur til Oslo og sånt. Så nå er vi vei ned til restauranten og skal få oss litt middag. Klokka er kort over 6. Så er det et veldig balansert måltid. Jeg har salat, kylling, det her tror jeg er potet, krutonger og french fries. Viktig å la seg selv få ting, selv om man liksom ikke er 100% sunt. Tusen takk! Nå har vi kommet oss ut igjen, og vi skal prøve å finne Flower Street, som er en gate. Der kommer hester forbi. Ja, nå skal vi ta til høyre. Don't you ever go, don't you ever go, darling. Cause you're all that I know, you're all that I know. Why did you change your mind and end the day? And now I'm on my own, now I'm on my own. Maybe I'll call you on the... Nå er vi på Lost Flower Street, og vi er på Arjan igjen. Det er veldig sånn humid, så alt som døgger på kamera etter sånn 2 sekunder. Sorry for that. Nå tror jeg egentlig vi skal bare begynne å gå hjemme. Kanskje drar jeg innom
stranda, så vi får se hvor det er hen. Nå har vi kommet oss tilbake til hotellrommet, og vi har suttet og planlagt hva vi skal gjøre de neste dagene. Så vi reiser jo gjennom Ving, så de har liksom satt opp et par sånne aktiviteter vi kan gjøre. I morgen så var det meldt litt sånn regn, tror jeg. Vi må også til infomøte med Ving. Ja, om alt det her. Så da skal vi møtes der klokka 10. Jeg skal... halv 11. Jeg skal trene for det, forhåpentligvis. Og så skal vi resten av dagen bare slappe av på stranda. Fredag så skal vi på off-road adventure. På sånn jeep safari, det blir sikkert dritkult. Lørdag så skal vi på lazy day boat. Så på søndag så skal vi på 4 timers shoppingtur i Brugas. 2 timer handlegaten. Og mandag og tirsdag så skal vi grille flask. Ja, da skal vi smøre oss inn med olje og bli så brun som vi klarer. Så nå har jeg stått opp, og jeg skal gå trene. Don't you ever go, don't you ever go, darling, cause you're all that I know, you're all that I know, why did you change your mind? And end the night. And now I'm on my own, now I'm on my own. Maybe I call you on the phone, call you on the phone. Maybe I just won't call, cause I'm alright. Oh, I feel the days, I feel the nights. And everywhere you break me down, your perfect line, stay for me. Oh, I feel the days, I feel the nights. And everywhere, but maybe our good nights have faded. Så nå har jeg nettopp gjort en økt på stranda og i trappene, og jeg skal begynne å gå hjem nå. Skoene mine er crisper, det er også fra sand, så... Så nå har jeg fått dusja og byttet om, og vi skal gå inn til frokosten og ta oss litt frokost. Dere gjør meg sikkert ikke, for det er så sykt høyt her. Så da har vi fått satt oss ned og skal ha frokost. Jeg skal ha meg en Olje One Bar, havregrøt, som er den her. Og på tøyne skal jeg ta på litt vannet, så har jeg også en panka og... Så nå er vi på vei til informasjonsmøte, og vi er på gården der vi ikke går. Her er det brua over til Flower Street, og det er skikkelig fint. Etter vi er på informasjonsmøte, så skal vi videre til stranda og legge oss der. Ja, det er litt oversjø i dag. Det er fortsatt veldig, veldig varmt da. Så da har vi vært på informasjonsmøte og bestilt oss sånn turer, eller utflukter, eller hva noe kalles. Og nå skal vi tilbake til hotellet, eller tilbake gjennom der, og så til stranda, så yeah! Oi, wow! Det smaker så farlig på sånn der. Så nå skal vi stikke til beachen, ja! Og jeg er min! Kjeft av vask, da må vi ha stert oss. Hvorfor du går? Favna. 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 Forsiktig. Så har vi kommet frem på stranda, og vi skal leie oss en solseng for dagen. Nå skal vi være og kjenne på vannet. Så har vi bare ligget og solet oss litt. Jeg har også brukt å skylde av meg. En god del sand. Jeg har fått tidenes skille på rumpa for å lugge på magen, så jeg kan gi skille-update når vi kommer til hotellet. Det er overskjø da, så... Så nå har vi bestemt oss for å gå tilbake til hotellet, fordi det ble vanlig overskjø. Og vi har suttet i en god del tid og sola oss. Jeg tror vi kom sånn i 12-tiden. Nå er klokka litt over 2, så vi skal gå tilbake, sette oss i poolbaren og spise noen pizza og sånt, så... Så har vi kjøpt en Snickers pinneis. Jeg har aldri smakt den. Det var så dyrt godt. Smaker som vanlig sånn Snickers. Skille opp dit. Så nå har vi kommet tilbake på hotellrommet, og jeg skal til å ta litt antibak, fordi vi må du gjøre. Og så skal jeg egentlig bare ned til poolbaren eller noe sånt. Og ta seg pizza, jeg vet ikke. Men altså, se på det her. Jeg tror nok skjer det, men det begynte å... Pissregn, fordi det er tordene, så det er torvær. Torvær, som vi sier på trøndersk, altså tordenvær. Så dere som ikke skjønner hva jeg sier. Så vi går bare ned og får oss litt sterk, kanskje, og... Jeg vet ikke om vi... Oi, det er lyna det. Jeg vet ikke om vi skal ned til beauty-salongen og se hva de har å tilby der. Fordi vi har veldig god tid i dag, så... Vi har ikke noe planlagt for i dag. Det er i morgen alle aktivitetene og sånt starter. For det er currently 3:30, så vi kan ikke gå og ta oss middag heller. Fordi det starter ikke før 6. Oi! Ok, det regner som satan. Vi skal gå til poolbaren. Vi står her. Vi skal dit på byttesalongen. Og det er litt regnet. Nå er vi på en sånn henna-tattoo-shop. Og på meg henna. Hva er det da? Hva synes du? Var det bra? Var det bra?
Noen steder regnet, så må jeg vente en time her. Så nå har vi bare satt i botar med en liten stund. Jeg har fått redigert litt på bloggen, og vi skal ned og spise middag nå. Så her er dagens middag. Det er pasta, og så potet og sånn. Så skal jeg også ha litt her, men jeg tror ikke det er alt. Jeg bare tok liksom en av alt, så det er god smak. Nå har vi kommet til hotellet, og vi skal prøve å finne Paris-hjulet som vi så i går. We found it! Vi sitter i Paris-hjulet. Så jeg fant noen fake love. Nå er vi på en sånn beauty-salong, vi skal få med glamour spesial. Så der beauty-salongen hadde ikke tid til oss i dag, og det kostet for meg 75 levi, så det ble ikke. Altså, så dere som ikke vet det, gangen er med 5, så får du norsk pris. Ja, altså det er jo egentlig ikke så mye, i Norge skal se mye mer, men altså, det er dyrt å være Bulgaria. Nå får vi egentlig bare rundt og se litt. Jeg handler mer godteri til godteri-videoen. Jeg vet ikke når jeg får filmet det, men vi får se. Så nå er jeg på vei tilbake til hotellrommet. Mamma har gjort å ta seg en røyk. Og resten av dagen så vet jeg ikke hva vi skal. Men i morgen skal jeg i hvert fall på Jeep Safari. Jeg har kjøpt masse. Men det er liksom meldt litt dårlig vær, så jeg er litt redd liksom, egentlig. Så nå har jeg og mamma nettopp filmet smaket på bulgarsk godteri-videoen. Og jeg skal ta meg en dusj. I morgen så blir vi jo hengt av klokka 9 på busstoppet, så vi skal på safari. Så nå er klokka 11:30, vi har egentlig bare suttet på hotellrommet og slappet litt. Jeg har fått redigert en god del på denne bloggen her, og jeg skal avslutte bloggen her. Jeg skal selvfølgelig vlogge resten av oppholdet mitt, men dette blir da del 1 av Bulgaria-vloggen. Jeg tror det kommer sammen 3 Bulgaria-vlogger, så ja. Men jeg skal i hvert fall avslutte denne delen av vloggen nå. Jeg håper likte videoen her. Hvis du gjorde det, gi den en tommel opp, og ikke glem å abonner for å få med deg de neste vloggene og hva som skjer i Bulgaria. Så ja, vi snakkes veldig snart. Ha det bra!